Let's go! Da kan dere starte noe vil. Det teller til tre. Men vi har ikke fått vite hva det handler om. Det er bare spørsmål. Dere kan stille meg spørsmål til andre. Stå, til det, jeg spør han som er med tegnet. Du, jeg starter, liksom. Du starter. Ah, ok. Velkommen til raske spørsmål. Ja, velkommen. Hvem er den beste spilleren du har spilt mot, eller? Nei, nei, det er forkert. Vi kaller ligaen. Det er forkert, Eddie. Den kan klippe det. Det er forkert, Eddie. La oss ha en samtale. Faen, la oss ha en samtale. Du ødelegger allting. Hvem er den beste spilleren du har spilt med? Eller trent med? Men jeg spillede jo en A-landskamp i 2020. Skjønner du? Ja, ja. Jeg venter på å spille igjen. Christian Eriksen var med, og han gjorde det jo triveligt. Han var bra. Okay. Så det må nok være... Han er den bedste spiller, jeg har spillet med, tror jeg. Hvilken karakter fra en film vil du spille? Spille? Dansk. Jeg hadde måtte ha tatt Batman. Batman? Ja. Det er favoritfilmen min. Jeg har taget Leonardo DiCaprio i Wolf of Wall Street. Hvem er det da? Leonardo Jordan Belfort? Ja. Det var bra. Sygt. Hvad er dit favorit motto? YOLO er jo ganske bra, da. Du kan lige vise den der. Oi, og lige se den der. Ups. Kan du zoome ind? Nej, det trænger ikke. Ja, zoome ind. Der står YOLO herinde. Den eller... Du må lige forklare, hvad YOLO betyder. You only live once. Sandt? Du har ikke lige gjort det mest ud af det. Det er jo ikke alle, der ved det. Winners never quit, quitters never win. Det er god. Ja. Den kan du tage med lidt, da. Fall 7 times, stand up 8. Du er fanget, stuck på en øde ø. Hvilken person vil du have med dig, og hvorfor? Så kan jeg vælge en. Du må vælge alle. Det behøver ikke være for laget, du må vælge alle. Jeg ved ikke, jeg har ikke taget mig fra laget, ja. Så skulle jeg overleve, da. Hvem vil du så have taget du med fra laget? Du er kanskje nederst, da, hvis jeg skulle overleve. Bear Grylls, da. Hvis jeg skal med. Hvem? En mand mot natur. Bear Grylls. Eller Lars Monsen. Det lyder som noget fra Animal Planet. Ja, han har været med på Animal Planet. Ja. Så måtte det have blivet en af dem. Ja, de kunne i hvert fald have hjulpet dig lidt. En liten stund. Favoritspiller fra barndommen i fodbold? Det er et bra spørgsmål. Jeg var jo inde i parken. FCK stadion, da de mødte United. Og der var Ronaldo med. Så, det var nok ham, jeg så mest på, og så efter den match, så blev man også lidt United-fan. I den gyldne tid der efter. Så, hvor gammel var du da? Ja, hvad var jeg der? Jeg kan ikke engang huske, hvornår... 9-10? Ja, det var omkring der, tror jeg. Ja. Ja, okay. Ronaldo. Skal vi se, hvor vi er henne. Største idrætsarrangement, du har været vidne til? Det er tyndt. Det er tyndt. Skal jeg sige, Europa League. Men noget, du har... Ja. Er det andet? Det var der, hvor du blev skiftet i første omgang. Ja. Ja. Nej. Jeg har ikke sett noe EM, VM. Nei, det er lite å komme. Jeg sier Europa League. Europa League, yes. Ja. Skal jeg se her. Hvilken person gennem historien vil du valgte at sidde ved siden af på et fly i 8 timer? Den er svær. Det må jo være en med litt kunnskap da, lære meg litt nye ting. Picasso? Picasso? Kunnskap. Har han, han tenker på kunnskap? Ja, kan du noe? Jeg hadde tatt en komiker, tror jeg. En komiker? Ja, blitt artig. En norsk komiker? Nei, jeg hadde tatt... Kevin Hart, måske? Ja, artig. Hadde du tatt det? Ja, det tror jeg. Kevin Hart? Hvis det skulle være en komiker. Måske en, der kunne også kunne lære dig lidt, måske. Ja, eller mange, der kan. Zlatan. Zlatan har vært der. Zlatan? Ja. Er det der? Du omringer dig med fodboldspillere hver dag. Har han snakket svensk? Ja, men Zlatan er different. Du omringer dig med fodboldspillere 24-7, og så vælger du en fodboldspiller. Jeg er glad i fodbold, da. Ja. Så skal vi se her. Jeg sprang en over. En lagkammerat fra nu eller tidligere, du ikke vil regne med, der står slås.
Det står det, ja. Slåss mot. Og jeg har mitt svar. Du skal få svare etterpå. Ja. Som jeg ikke vil slåss mot. Ja, jeg har mitt svar. Gustav Valdsvik, da? Jeg vil si han har skiftet til tysk fodbold. Tore? Ja. Det er en, jeg vil opp og... Det er... Ja. Det er respekt for deg, Tore. Det har vi. Jeg har ikke lyst til å slåss mot Tore, nei. Nei. Det er ingen jeg har lyst til å slåss mot noe særlig, men... Måske André kommer du også til å være litt redd for. Ja, men det finnes folk som er litt galere enn André. Ja. Når de kommer til slåssing. Mm. Hvem vil du så helst slåss mot på lærer? Nei, det blir deg, det da. Meg? Ja. Oi, det er min feil. Ja. Ja. Meg? Du da? Jeg hadde sagt noe om Markus, måske. Markus? Det sier vi bare for at han kommer til å slå på. Jeg spiller i Premier League, men altså... Ja, det er liksom ikke noe... Det er uden at noget som helst. Du blir lurt av fysikken. På CV'et det står godt, men ellers ikke andre, ja. Hva er din favoritt matrett? Nå har du jo set meg lavet mad. Kanelsnurre og boller. Nå har du jo set meg i aktion i køkkenet, så... Det er det faktisk. Ja, det er ikke bra. Ja, bra. Det var god. Ja, bra. En god, god thai-ret. En? Thai. Thai-ret? Ja. Seriøst? Ja, det er bra. Det okay. Synes jeg er fint. Dansk mad er også godt. Hva er dansk mat? Pølse? Nej, det er bratwurst, altså tysker, ikke? Ja, tysk, ja. Dansk mad, det er jo sådan noget stegt flæsk med persillesauce. Stegt flæsk? Ja, det er bra. Det er typisk dansk. Og det er... Ja, hørtes digg ud da. Favoritkampen, du har spillet? Favoritkampen er spilt. Var det den, hvor du blev skiftet ud i første omgang? Kan jeg lytte og snakke om det? Jeg må prøve å tenke på noe for OS om i dag. Dårlig ting. Nei, det er jo mange artige da. Kan jo ta fra når jeg var 12-13 og skåret 10 mål på en kamp, liksom. Men, Hvem er den gang, hvor du var i Liverpool på U13? Lager, gjør du bra det? Jeg tar... Liverpool-Leverton, U18, 3-1 på hjemme der. Bra, du skårer? Nei, jeg skårer ikke. Ja. Okay. Jeg spilte av blikket, bytte av til bøsen. Du spillet hele kampen? Hele kampen. Åh, oh, ja. Er det det? Greit det.